The first one, what have you been doing since Mayakoba? Not a whole lot. Oi, på norsk. Nei, ikke veldig mye. Har slappet av og ja, det har vært ganske fint vær i Oklahoma, så tatt det med ro og vært med noen kompiser og chillet litt. Så det har vært deilig å tatt det litt med ro. So you went back to Oklahoma? Yep. That's all I got. That's what you got. Has there been a focus in your practice coming here, and how do you feel about your game overall? Ja, jeg vil si at jeg har fokusert litt på egentlig alle deler av spillet. Fortsatt litt mer fokus på chipping og putting. Men jeg føler det begynner å komme seg går i riktig retning, så det er egentlig bare å ha fokus på at alle deler av spillet går riktig vei. Og jeg synes at alt kjenner ganske greit ut, så det blir spennende å se hvordan det går. Did you play Karsten when you were back in Oklahoma? Ja, jeg spilte Karsten, og så har jeg dratt ned til en bane som heter Oak Tree National, som er 50 meter unna, veldig bra bane. Så jeg går litt frem og tilbake og spiller og trener. This is a really prestigious event. How was it to be invited, and does it give you a little something extra knowing that Tiger is paying attention to your game and your career and what you're doing? Ja, det er jo dritkult. Selvfølgelig, han har jo vært en stor helt for meg helt siden jeg har vært liten og begynt å spille. Så, og det å spille hans turnering da, og se han ut på her og spille en liten del av hans foundation eller det han holder på med, da, det synes jeg er en stor ære. Så forhåpentligvis blir det første av mange. And this is the last tournament that you have scheduled in 2021. How would you sum up your year? Nei, jeg vil si det har vært et bra år. Det har vært litt opp og litt ned, litt frem og tilbake, men sånn går det. Jeg synes det er kult at jeg har hatt et bra år, gjort veldig, veldig mye bra, men likevel så føler jeg at jeg har muligheter til å bli bedre. Dette er liksom ikke et år hvor jeg hadde bare masse flyt, og alt gikk min vei. Jeg følte at jeg spilte mye bra, men samtidig så hadde jeg noe som ikke var like bra. Så det er fortsatt mye å bygge videre på. Og vet du hvor du skal starte din sæson? Eller din nye år, ikke din sæson? Nei, jeg er fortsatt ikke helt sikker. Så jeg må evaluere ting litt mer, og så lage en plan, og så finner jeg ut av det. Men ikke helt sikkert helt ennå. Cool. Heard Helsinki, sounds... I think. That's actually not a... Well, I said I'm not quite sure.